3, 2, 1, see ya. Sheeked us! Up the wood. For the hide. Nå skal jeg redde ham opp. Ta en annen. Er det som jeg flyr? Faen, la den henge. Fuck yeah! Faen, så kult oss! Å fy faen, hva fett! Å fy faen! Å, så sinnssykt! Å, så sinnssykt! Åh, kult ass, det der var helt rått! Fy faen, du hang lavt! Ja, jeg dro på litt der. Ja, ok. Ut på! Jævlig bra jobba, Trond! Fy faen, ass. Jeg tror den exiten var faktisk sånn som den skal være sånn optimalt, men den ble litt for bratt for min del. Du, den var helt, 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 helt kult, altså. Ja, fy faen.